Buster! Der kommer Buster Buss og Terry Traktor. Ser ut som de skal kjøre om kapp. Og Buster ser veldig selvsikker ut, eller? Terry virker ikke veldig imponert. Lurer på hvem som vinner. Alle klare? Klar, ferdig, gå! Løpet er i gang. Buster tar ledelsen. Kom igjen, Terry. Du klarer det. Jeg tror ikke Terry er like rask som Buster. Men hva gjør han? Åh, frekke Buster. Han tøffer seg. Stakkars Terry. Buster er veldig sikker på at han vinner. Du har ikke krysset målstreken ennå, Buster. Kjør på, Terry. Du har fortsatt en sjanse. Åh, Buster. Ikke ert, Terry. Nå er du ikke snill. Kom igjen, Terry. Nå kan du vise Buster at det trengs mer enn fart for å vinne. Buster ligger veldig langt foran nå. Se på ham der han suser gjennom alle sølepittene. Åh, Buster, jeg vet det er varmt, men du kan ikke være trøtt nå. Du har ikke fullført løpet. Se der borte, et epletre. Jeg tror Buster vil ta seg en hvil i skyggen. Men Buster, nå er du kanskje litt for selvsikker, eller? Oi da, Buster er sovnet. Og se hvem det er. Terry Traktor. Han har tatt igjen Buster. Å, tøyse Buster, du har sovet for lenge. Buster suser av sted mot målstreken, og jeg tror ikke han vil like det han får se. Nesten i mål, Buster. Men hvor er Terry? Der er han. Terry kom først til mål. Buster, da, du skulle ikke ha sovet så lenge. Og du burde ikke ha tøffet deg sånn. For som du ser, kan de som kjører jevnt og trutt også vinne. Ha det, Buster! Ha det, Terry! Det er høst, og Buster Buss leker ute sammen med vennene sine. Se på alle bladene som faller fra trærne. Hva er det? Jeg tror Scout har lyst til å leke en lek. Åh, Scout vil leke gjemsel. For en super idé! Du kan stå, Buster, mens de andre løper og gjemmer seg. Tony lastebil gjemmer seg på låven. Jesse Jeep gjemmer seg under den kassa. Diggly gravemaskin skal grave et hull bak buskene. Fort, Scout! Du må finne et sted å gjemme deg før Buster er ferdig med å telle. Men hvor? Tre, to, en. Nå kommer jeg! Hvor er alle sammen? Buster begynner å lete. Er det noen som gjemmer seg på låven? Ja! Du fant Tony lastebil, Buster. Hva med disse kassene? Gjemmer noen seg her? Nei, jeg tror ikke det. Vent nå litt. Følger den kassa etter deg, Buster? Det må bety ja! Du fant Jesse Jeep! Så bra! Hva med de buskene? Noen som gjemmer seg der? Se, det er Robin! Så du det? Jeg lurer på om... Så bra! Du fant Diggly gravemaskin! Hurra! Da er det bare Scout igjen. Lurer på hvor hun gjemmer seg. Vent, ser du noe merkelig med den bladhaugen? Der er Scout! Veldig bra, Buster! Du fant gjemmestedene til alle vennene dine! Var ikke det gøy? Hei på deg, Buster! Hva er det bildet på plakaten? En brannbil! Gjett om det ser spennende ut! Se! Det er Ashley brannbil! Jeg tror Buster vil bli med i brannvesenet! Kom igjen, Buster! Du må gjøre deg klar til den første dagen på jobben! Noen små forandringer, og...
Wow, se der! Buster har blitt en ordentlig brannbil. Han har en stige, en sirene og vannslange. Oi, oi, brannalarmen. Det brenner et sted. Ashley må dra for å slukke brannen. Bli her, Buster. Se, det er Tony lastebil. Pass deg for den pynten. Å nei! Kassen som falt av tok fyr. Ved brannstasjonen. Hva skal vi gjøre? Fort, Buster brannbil. Du må slukke brannen. Å nei! Brannen har spredt seg til taket. Fortsett å spyle vann, Buster. Hurra! Robin vil også hjelpe. Og nå er Ashley tilbake. Dere klarer det hvis dere samarbeider. To brannbiler er bedre enn én. Endelig er brannen slukket. Bra jobba, Buster og Ashley. Se, der er den plakaten igjen. Og nå er det bildet av Buster på den. Wow, for en helt du er, Buster! Der kommer Buster og Scout. De koser seg med å plaske i alle sølepittene. Men, å nei! Stakkars Scout føler seg litt dårlig. Å, det går bra. De kan leke mer sammen i morgen. Buster vil inn en tur for å spise litt. Men, oi da, han har ikke vasket de skitne dekkene før han spiste eple. Det er ikke så bra. Nå er det skitne hjulspor overalt. Neste morgen kommer mamma for å vekke Buster. Men, å nei! Buster ser ikke frisk ut. Stakkars Buster. Oi, han har feber. Da må han være hjemme i dag for å bli frisk. På tide med litt medisin. Buster liker ikke fargen, men mamma vet at det hjelper ham med å bli bedre. Sånn, det var ikke så verst. Nå trenger Buster fred og ro. Neste morgen føler Buster seg mye bedre. Scout føler seg også bedre, så de kan dra ut og leke igjen. Men vent litt. Mamma sier de må vaske hendene først, så de ikke blir syke igjen. Så bra, dere! Vent! Mamma har en idé til. De kan ha på seg munnbind også, så de ikke blir syke. Sånn! Nå er Buster og Scout klare til å leke sammen ute. De er så glade for at de føler seg bedre igjen. Hei, Buster! Du ser veldig skitten ut. Var det gøy å kjøre gjennom alle sølepittene? Ser ut som Buster trenger en vask. Men vet ikke om han er enig. Der kommer bybussen. Oi da, virker ikke som han er fornøyd med hvordan Buster ser ut. Nå har Buster endelig oppdaget hvor skitten han er. Ja, Buster. Du er veldig møkkete. Er det bilvask det står på skiltet? God idé, Buster. Han suser til bilvasken for å bli ren og pen. Å, stakkars Buster. Han er redd for å kjøre inn. Det ser faktisk litt skummelt ut, syns du ikke? Inn med deg, Buster. Du klarer det. Du må bli ren. Du er så skitten. Nå gjør han det. Han er kjempemodig. En, to, tre. Å nei, det var like før, Buster. Å, han høres utålmodig ut. Buster, trekk pusten dypt. Du klarer det. Men lyden er så skummel! Kom igjen, Buster. Du klarer det. Du er så nærme. Klar, ferdig, gå!
Du gjør det, Buster! Det kiler! Det føles ikke så verst, gjør det vel? Og ut kommer han! Sonja, det var ikke så farlig, eller hva, Buster? Nå er du skinner igjen. Kjempefin! Wow, så bra, Buster! Ren og fin! Det var ikke så ille å vaske seg, tross alt. Hallo, Tony lastebil! Det ser ikke ut som Tony følger med på veien. Se, det er Frankie Frosk! Han vil hilse på! Pass på, Tony! Å, det var nære på! Å nei, ser ut som Tony har mistet noen av varene sine. Du må være forsiktigere neste gang, Frankie. Tony traff deg nesten. For en tøysefrosk! Se, det ligger igjen noe etter Tony. Ser ut som en flaske med badeskum. Ser ut som Frankie har en super idé. Han ruller i vei. Hvor er det du ruller hen? Det kommer bobler ut av flasken. Se der, det er Buster Buss. Jeg tror Buster vil se hvor Frankie er på vei. Nå er det enda flere bobler. Ser ut som du har fått boblebriller, Buster. Hei, Scout! Bli med oss på boble-eventyr! Scout vil leke i boblene. Boblene flyr overalt! Og fin hatt, Scout! Du ser morsom ut med bart, Buster! Ser ut som Frankie er på vei mot innsjøen. Jeg tror tøysefrosken har en idé. Han ruller ut i vannet. Sjekk den farta! Nå er det bobler overalt! Oi! Han har laget et boblebad! Se på alle boblene som bobler! Kom igjen, Buster og Scout! Hopp uti! De har det kjempegøy i alle boblene! Ser ut som Frankie er boblekaptein på boblesjøen. Nå kommer Scout med et kjempestort boblesplash. Så mange bobler overalt. Oh, hvor ble det av Frankie? Der er han. Nå er det vel på tide å dra. Ha det, Frankie. Takk for et boblende eventyr. Buster er på vei til skolen. Han må huske å få med seg matpakken. Der er Scout. Nå må de ikke komme for sent. Men hvem er det? En liten brannbil? Buster vinker hei. På skolen har lærer en overraskelse. Dette er Ash, en ny gutt på skolen. Og han skal gå i klassen deres. Ash kjører bort til Buster siden han vinket hei. Han er så glad han har fått en ny venn allerede. I dag skal barna lære om parkering. Lærer viser dem den rette måten å gjøre det på. Nå skal de prøve seg. Scout klarer det. Og Buster. Ash holder seg veldig nærme den nye vennen sin. Han følger etter Buster overalt. Han skjønner ikke at Buster prøver å parkere. Oi da. Jeg tror han begynner å irritere Buster litt. Buster vil være i fred, men det forstår ikke Ash. I friminuttet leker Buster og Scout sammen. Åh, stakkars Ash har ingen venner å leke med. Men Buster og Scout har en idé. Ash kan leke med dem. Nå er de venner tross alt. Og alle tre leker sammen. Oi, bra skudd, Ash! Det er så fint å få nye venner. Hei på deg, Buster. Oh, wow, se på det. Du er i Ville Vesten. Og for en tøff cowboyhatt. Det må være sheriffen med skinnende gullstjerne. Og se, en lasso. Veldig bra, Buster. Nå er du en ekte cowboy. Der er Terry. Vipp på hatten, cowboy, og si hallo. Jeg tror ikke Terry ble veldig imponert. Se, det er Bandit Buss.
Og hva har han på ryggen? En sekk! Jeg tror han har ranet godtebutikken. For en skurk han er. Du må stoppe han, Buster. Fort, Buster! Han slipper unna. Etter ham. Du må våkne, sheriff. Det er en bandit i byen. De raser av gårde langs togsporet. Fortere, Buster. Bandit må ikke slippe unna. Oi! Bandit hoppet foran Suk i tog. Vent på at toget passerer, og hvor ble han av? Å nei, han dro den andre veien. Det var skurkete. Etter ham, Buster. Bandit prøver å riste av seg Buster blant kaktusene. Forsiktig, Buster. De er veldig spisse. Du tok ham nesten. Pass på! Gikk det bra, Buster? Å nei! Kaktusen har punktert dekket. Å nei, du klarer ikke ta med flatt dekk. Vent, så klart! Lassoen! Taua min, Buster! En, to, tre, go! Så bra! Du klarte det! Du fanget Bandit! Og der er sheriff Otis. Han er helt sikkert veldig takknemlig. Sånn, nå er Bandit i fengsel der han hører hjemme. Og se! Sheriff Buster! For en spennende drøm det var! Du er en tøffing, Buster! Buster, Scout, Bandit og Ash kjører om kapp! Buster og Bandit ligger side ved side, men Scout har tatt ledelsen. Husj! Scout vinner! Veldig bra, Scout! Hun er skikkelig kjapp! Hva er det for en lyd? Torden? Å nei! Det er uvær på gang! De må finne ly så de ikke blir klissvåte. Oi, det var nære på! Ash skrenset nesten inn i vennene sine på det våte gresset. Vent nå litt, det gir Buster en idé. Woosh! Det er kjempegøy å skrense i sølepyttene. De kan leke en lek. Hvem klarer å skrense lengst? For en super idé! Bandit prøver først. Swish! Han skrenset helt bort dit. Men Scout tror hun klarer bedre. Vroom! Oi! Scout skrenset enda lenger enn Bandit. Nå er det Ash sin tur. Han er så liten at han snurrer rundt og rundt og blir svimmel. Men han er den som har skrenset lengst. Sistemann er Buster. Vush! Oh-oh! Han mister helt kontrollen. Oh! Ups! Buster sprutet mamma full av søle. Det er visst på tide at alle de små kjører hjem. De er snart hjemme hos Buster igjen. Men vent, de kan ikke gå inn før de er rene og pene. Mamma bruker slangen til å spyle bort all søle. Splish, splosh! Sånn! Nå er alle fire rene igjen. Men det var kjempegøy å skrense i søla. Buster gleder seg sånn til å leke med bestevennen Scout. Hva skal de leke i dag? Bestefar har en fjernstyrt bil. Buster får kjøre den først. Vroom, vroom! Den kjører så fort! Nå vil Scout prøve bilen. Men Buster vil kjøre mer. Oh-oh, det synes Scout er urettferdig. Hun vil også prøve. Oi da. Nå krangler de om fjernkontrollen. Begge vil styre lekebilen. Bilen krasjet og gikk i stykker. Nå kan ingen leke med den. Buster og Scout er sinte på hverandre og vil ikke leke mer. Det er så trist når venner er uvenner. Men se!
Jeg tror bestefar har en idé. Ja. Han gir fjernkontrollen til Scout og lekebilen til Buster. De må samarbeide for å fikse den. Og nå er de venner igjen. For venner tilgir hverandre. Sånn. Nå kan begge styre bilen. Hei på deg, Buster. Hva er det du har der? En iskrem. Den ser kjempegod ut. Hva er det, Buster? Du har en løs tann. Det var ikke bra. Jeg tror Buster har spist for mye sukker. Nei. Det må gjøre vondt. Stakkars Buster. God idé, Robin. Buster må dra til tannlegen og undersøke den løse tanna. Kom igjen, Buster. Det er ikke så farlig. Det ser ut som en deilig kjærlighet. Men den er nok ikke bra for den vonde tanna. Det ser ut som det gjør skikkelig vondt. Har du lyst på et eple, Buster? Noe med mindre sukker i? Jeg tror ikke Buster vil spise noe som helst nå. Oi da. Tanna gjør fortsatt vondt. Stakkars Buster. Sånn kan han ikke ha det. Veldig bra, Robin. Dra og hent hjelp. Se der! Det er Amber ambulanse. Hun vet hva hun skal gjøre. Ikke vær redd, Buster. Amber hjelper deg. Du må bare være modig. Gap opp. Kom igjen, Buster. Gap skikkelig opp nå, så Amber får se tanna. Nå skal vi se. Ja, det ser veldig vondt ut, Buster. Snart kommer du til å miste den første melketanna. Og så får du voksentenner. Amber har et godt tips. En tannbørste. Klem tannkrem ut av tuben og børst frem og tilbake. Sånn ja, Buster. Så rent og pent. Så skiller du. Det er veldig viktig å passe på tennene sine. Så bra, Buster. En pose is lindrer smerten. Sånn ja, der ser du. Det var vel ikke så farlig? Takk, Amber. Wow! Se, Buster! Den løse tannen har falt ut. Nå føles det mye bedre, ikke sant? Og snart får du en ny tann på samme sted. Veldig bra, Buster. Du var kjempeflink. Lurer på hva Buster og Digger holder på med. Oi! Hvem har malt det? Ser ut som dere har lyst på iskrem. Digger! Det var en enorm iskjeks! Se, der kommer Iggy isbil. Buster og Digger vil at Iggy skal hjelpe dem med å lage en diger iskrem. Skal vi se. Kirsebær. Det er en deilig smak. Det tar vi. Wow, se så mye iskrem. Greit, nå trenger vi en blå iskrem. Blåbær. Perfekt. Det ser så godt ut, Buster. Ok, gul nå. Bananer. Godt valg. Vil du ha mer? Ok, dette må være den siste smaken, hvis ikke blir den for stor. Eplet skal bli. Denne iskremen blir god. En siste smak, Iggy. Iskremen ser vinglet ut. Pent og rolig nå, Digger. Robin har flydd for å hente Scout, så hun får se hva Buster og Digger har laget til bursdagen hennes. Så heng på Robin Scout. Gratulerer med dagen, Scout! Det er den største iskremen jeg har sett. Nei, Digger! Pass på Scout! Det var nære på. Blås ut lyset, Scout. Nå kan alle sammen spise iskrem. Nam, nam! Så glad du ser ut i dag, Buster. Hva er det du har sett? Wow! En kattunge! Den er kjempesøt! Forsiktig, Buster. Du er veldig stor, mens katten er kjempeliten. Oi, sann. Jeg tror du skremte den, Buster. Lurer på hvor den skal?
Du er for stor til å krype under gjerdet, Buster. Du må kjøre rundt. Hvor ble det av kattungen? Å nei! Hun sitter fast i det høye treet. Du må redde henne, Buster. En trampoline! For en god idé! Der kan katten lande mykt og trygt. Spredt? Å nei! Kattungen spratt tilbake opp i treet igjen. Vi må prøve noe annet. En håv! God idé, Buster. Forsiktig nå. Sånn, ja. Oi, se! En bie! Stå stille, Buster. Jeg tror ikke den vil deg vondt, men... Oi da. Håven har gått i stykker. Nå må vi starte på nytt igjen. Vent! Jeg tror Buster har fått en ny idé. Så lurt! Buster har hentet Ashley brannbil. Hun kan få tak i kattungen med den lange stigen sin. Sånn, ja. Nå er kattungen reddet. Å nei, jeg tror kattungen er redd for å klatre ned stigen. Jeg lurer på hva Buster skal finne på. Så klart! Kattungens garnnøste! Hun kommer til å komme ned for å leke med det. Se så glad kattungen ble! Nå klatrer hun ned stigen. Så ned i god behold. Bra jobba, Buster! Hei, dere! For en vakker solnedgang! Buster har sikkert kost seg skikkelig i sola. Jeg lurer på hva det grønne slimet er. Å nei, det dryppet på Buster! Men jeg tror ikke han merket det. Hva er det som skjer? Det er noe som ikke stemmer. Se alle gravsteinene og gresskarene som dukker opp. Så skummelt! Og hva har skjedd med Buster? Jeg tror det grønne slimet har forvandlet Buster til en zombie! For et digert gresskar Digger skjærer ut. Det blir kjempefint. Og hvem er det? Å nei, det er Zombie Buster. Digger blir veldig redd. Jeg tror ikke Buster vet hvordan han ser ut. Å, se, der er Scout. Buster blir så glad når han ser henne. Å nei, ser ut som hun blir redd også. Å nei, Scout gjemmer seg for Buster, akkurat sånn som Digger. Stakkars Buster, han er så trist og ensom. Kom igjen, Scout. Buster er vennen din. Jeg tror Scout fikk en idé. Hun vil at Buster skal bli med. Ser du det nå, Buster? Du ser ut som en zombie! Det er derfor alle er redde for deg! Ingen fare, Buster. Se, slimet sitter fast på hjulet til Scout. Jeg tror Scout har en plan. En bilvask? God idé, Scout! Buster elsker å vaske seg. Hurra! Nå er det grønne borte. Buster er ikke en zombie lenger. Det var skikkelig skummelt, Buster. Oi da, Scout. Du høres ut som en varulv. God halloween, alle sammen. Hei på deg, Buster. Hei, lille Robin. Helt riktig, Buster. Se begge veier før du krysser togsporet. Oi, det var nære på. Følger ikke Suki tog med på hvor hun kjører? Der er Otis politibil. Det må være noe galt. Fort deg, Buster. Kanskje du kan hjelpe? Å nei, Suki har sovnet på jobben. Hvis ikke noen stopper henne, så kan alt skje. Hva skal vi gjøre? Vent, jeg tror Buster har en plan. Et tau? Smart tenkt, Buster. Du kan bruke det til å bremse ned Suki. Bra fanget, Robin. Sånn, ja. Dra! Dere klarer det. Å nei, tauet røyk. Suki suser videre uten kontroll. Jeg tror hun kjører enda fortere nå. Dere må ta henne igjen. Fortere! Hva er det Buster har sett nå? Å nei, det er Digger! Suki er på vei rett mot ham, uten at han merker det. Et annet togspor som går opp en bakke også. Se opp, Buster. Åh, det var nære på. Bra sett, Buster.
Du må skifte sporet, Buster, så Suki kjører opp bakken. Fort da, Buster! Du klarer det! Bare litt til! Ja! I siste liten! Veldig bra, Buster! Du skiftet sporet. Suki er på vei opp en bratt bakke. Det vil bremse henne ned. Sånn! Endelig! Nå har hun stoppet helt opp. Jeg tror Suki holder på å våkne. Takk og pris at ingen ble skadet. Veldig bra, Buster. Du hjalp Otis og fikk stoppet Suki.